Dette programmet om Roland Petit og Zizi Jeanmaire sender vi også på NRK 2 4. juli, søndag. Vi inne i den korteste natta i året. Det solsnu, og hvis du ikke skal sove bort summer natta, så kan du jo for eksempel høre på NRKs radiokanaler, for de åpne hele natta. Vi runder av med å la Arild Andersen og Frode Alnæs spille. Du skal ikke sove bort summer natta. Og med det ønsker vi en god natt. Mezzosopranen Ursula Krüger hadde med seg Katarina Jankowska ved klaveret, og sammen framførte de to sanger av Johannes Brahms.
tilfelt Einsamkeit og før det Meine Liebe ist grün. Videre i programmet så blir det musikk av Felix Mendelssohn.